Det dreide seg om normalfordeling og at du var økonomisjef i et selskap som produserte kjøleskapmotorer. Og vi regnet på en del sannsynligheter der. Vi regnet også på sannsynligheten at hvor mange års garanti kan firmaet offisielt gå ut med dersom styret bestemmer seg for at de ikke vil erstatte mer enn 2% av motorene. For det de har sagt da, det at hvis de, motoren ryker før en viss garantitid, så får du en ny motor gratis hvis det innenfor garantitida. Hvis det utenfor garantitida, så får du ingenting. Og hvis de ønsker bare å maksimalt erstatte 2% av motorene, hvor mange års garantitid kan den da gå ut med offisielt? Det er et godt spørsmål, og da så vi at vi snudde på spørsmålet. Hvis vi ser da på oppgave D som det her var. Oppgave D, side 245, så er da spørsmålet. Jeg vil først kanskje skrive da hva X er. Det er det aller viktigste. X, det var en stokastisk variabel. Og det var altså levetida for en tilfeldig valgt motor. For motor. Kjøleskapmotor er vi snakker om her da. Og det er det aller første vi må ha oversikt over når vi gjør en oppgave med stokastiske variabler, det er å forstå hva x-en er for noe på godt norsk. For hvis vi ikke har kontroll over det, da er det nesten umulig å forstå oppgaver. Da blir det fryktelig rotete. Så det første jeg vil ha brukt litt tid og krefter og energi på, det er å få det stjerneklart hva den stokastiske variabelen er. Og som regel så er vi snill med hverandre her i det faget her, slik at vi definerer x-en, eller den stokastiske variabelen er definert i oppgaven. Hvis det skal være litt mer slem, så er det sånn at da står det bare mye tekst der, og så får du definere den stokastiske variabelen selv som er hensiktsmessig. Da gikk vi vanskelighetsgraden litt opp. Hvis vi selv er nødt til å finne ut en hensiktsmessig stokastisk variabel, for det er ofte litt vanskelig. Men her ligger det i kortet at x-en er levetida for kjøleskapmotoren. Og i oppgave D, skal vi ikke gå gjennom detaljene, men skal bare gå gjennom i prinsipp hvordan dette foregår, så var spørsmålet er, hvor mange års levetidsgaranti kan vi gå ut med dersom vi bestemmer oss for at vi maks vil erstatte 2% av motorene. Dette her var den ligningen vi så på forrige gang, og la oss forstå hvorfor den ligningen er som den er. For her ser vi at denne er kjent, altså vi bestemmer oss for at kun 2% av motorene skal erstattes. Det betyr at kun 2% av motorene har en levetid som er mindre enn garantitida. Så der så du at jeg måtte rette meg selv at det var mindre. Det betyr at hvis du er under garantitida, så må du erstatte. Jeg tror den her, vi fant ut at dette var cirka 10 år, var det ikke det? Jeg tror garantitida var cirka 10 år. 10,6 år, var det det? 10,6. Så det betyr da at hvis motoren ryker før 10 år, da må vi erstatte den. Og da får de en ny motor gratis hvis den ryker før garantitida. Slik at hvis den ryker før garantitida, vi vil at bare 2%, som er et ganske lite tall da, bare 2% skal erstattes. Og da spørsmålet hvor lang eller hvor kort garantitid kan vi gå ut med. Så dette her betyr er at det vi som regel har gjort i oppgavene før, hvis vi ser, nesten vil skrive opp hva oppgave A går ut på, det er at hva er sannsynligheten for at en motor fungerer 12 år eller mindre? Det her var oppgaven her nå.
Skal bare se hva, husker ikke hva svaret var. Det var 0,043. Dette her den mest vanlige oppgaven å spørre om. På en måte litt ullete sagt, det jo da den enkleste. For at her skal vi bare finne ut hva sannsynligheten for at levetiden til en tilfeldig valgt kjøleskapmotor mindre enn 12 år. Jo, og da altså sannsynligheten de spør om, og dette svaret. Med andre ord, da kjenner vi 12-eren, og vi skal finne sannsynligheten. Så det på en måte den mest vanlige situasjonen, at vi kjenner at jo, levetiden skal være mindre enn 12 år, hva sannsynligheten for at det mindre enn 12 år? Og da det vanlig tabelloppslag eller Excel. Når vi kommer hit, så det egentlig samme oppgave. Det har noe med sannsynlighet å gjøre, bare at her det omvendt, altså at det denne vi kjenner, og denne vi skal finne. Her var det omvendt. Og det egentlig akkurat samme oppgave, men snudd på hodet. Og det betyr at da, når vi skal slå opp på tabellen, så blir det bare den omvendte måten å slå opp på. Slik at, vær oppmerksom på dette her, at det egentlig samme oppgave, bare at vi har snudd opp på hodet. Her det denne vi kjenner, og denne er ukjent. Her det omvendt. I begge tilfellene så bruker vi da tabellen i formelsamlingen på side, jeg husker det ikke i hodet, et eller annet sidetall. Ok. Så har jeg lyst til at vi skal gå på den aller siste oppgaven i det eksempelet som vi så vidt så på forrige gang. Og det står på side 246, helt øverst der. Selskapet tjener totalt 1200 kroner på en motor som holder garantitida, og de taper 4500 dersom en ryk før garantitida. Og da skal vi finne og la oss si da at de bestemmer seg for å operere med 12 års garantitida. De bestemmer seg for det. 12 års garantitida. Og dersom selskapet opererer med det 12 års garantitid, hva da forventet fortjeneste? Og det her oppgave E. Forventet fortjeneste. Det det vi spør om. Og her det en litt vanskelig oppgave, for det at her har vi ikke fått oppgitt den relevante stokastiske variabelen, for det her har noe bare med levetid å gjøre. Mens her spør de om fortjeneste. Så dette her faktisk en ganske vanskelig oppgave. Når du har en stokastisk variabel, x, som levetid, og så spør du om noe helt annet, nemlig fortjeneste. Da kan du ikke bruke den her direkte, bare indirekte, det skal vi snart komme tilbake til. Men det vi får oppgitt, det at utfallsrommet her, som kalles omega, det består bare av to utfall. Enten så det 1200 kroner, eller så det minus 500 kroner, 4500 i tap. Så her tjener han penger, og her taper han penger. Og når de spør at det forventet fortjeneste, sånn som det står i oppgaveteksten, da ligger det kanskje litt i kortet at vi må selv av egen kraft introdusere en ny stokastisk variabel, i dette tilfellet en som vi kaller F for fortjeneste. Introduseres en stokkvar,
som vi kaller F er lik fortjeneste. Og når vi introduserer den, og det står litt mer på den her da, for det som egentlig vi bør gjøre, det er å skrive ned det her litt på en skikkeligere måte, sånn som vi gjør øverst på side 249, at F er fortjenesten til selskapet for en tilfeldig valgt motor. Så her på tavla så skriver vi bare kort versjon, fortjeneste for en stykk tilfeldig valgt kjøleskapmotor. Og denne fortjenesten av en stykk kjøleskapmotor, den har bare to mulige utfall. Så utfallsrommet her for den stokastiske variabel, den har bare to utfall. Enten så tjener du 1200 kroner, eller så taper du 4500. Og alt er avhengig av om du er større enn, om en lever mer eller mindre enn garantitiva som vi bestemte oss for var 12 år. Og da spør jeg dere, nå skal vi finne en forventet fortjeneste. Altså, det er ikke P de spør etter, det er ikke var de spør etter, men det er E av fortjenesten. De spør etter. Og la oss da tenke oss om hvordan vi i prinsipp, hvilke mulige metoder vi har for å finne forventninger. Hvis du har en tabell, det var en situasjon, da må du gjøre det på en måte. Hvis du vet hvilken fordeling den stokastiske variabelen har, så kan vi også bare skrive ned, for eksempel, hvis, skal vi se om vi bare tar opp formelsamlingen her. Hvis vi for eksempel her vet at det er en normalfordeling, så vet vi at hvis x-en her er normalfordelt, så vet vi at forventningen av den stokastiske variabelen bare er np. Dersom den er hypergeometrisk fordelt, så er bare forventningen av stokastiske variabel dette, Poisson dette, og normalfordeling dette. Det er en måte å gjøre det på, hvis vi vet fordelingen til x. Hvis ikke, så må vi gjøre det på en annen måte. Og hvilken metode er det vi må starte med her? Hva er startformelen her? Hvordan angriper vi dette her? Må vi gå over tilbake til jordas opprinnelse, eller kan vi starte nesten med å skrive ned svaret, sånn som vi faktisk kan gjøre her? Og her er det egentlig ikke noe regning. Det er bare nesten å skrive ned svaret, dersom vi vet at x-ene på er så fordelt. Men hva blir det her da? Hvordan angriper jeg dette? Med definisjon. Med definisjon, ja. For definisjonen, da går vi på en måte tilbake til jordas opprinnelse, og det er på en måte alltid riktig, men da kan det bli mye arbeid. For her kjenner vi ikke fordelingen til den der eksplisitt. Altså, vi vet ikke om F-en, den er ikke normalt fordelt, eller Poisson-fordelt, eller hypergeometrisk fordelt. Det står ingenting om det. Vi vet ikke hva den er. Ok, nå har vi vet lite om den. Da kan vi gå tilbake til jordas opprinnelse, som er definisjonen. Og jeg har lyst til at dere skal finne for meg alle ta opp formelsamlinger og finne opp sidetallet til definisjonen av en forventning av en stokastisk variabel. For det her er en typisk øvingssituasjon og eksamenssituasjon, er det at vi husker ikke formelen i hodet, og vi må finne i formelsamlingen, og da må vi ikke bruke et kvarter på å lete etter en sånn formel. Hvor er den her sånn cirka? Sidetall, formelsamlingen. Hvis du går på innholdsfortegnelse, så tipper jeg at det her har noe med forventning og varians å gjøre. Jeg tipper at det er kapittel 5, side 33.
Så det her et sted. Er det noen som har et sidetall? 35, ble det sagt. Ja, og der er definisjonen. Men her bruker vi ikke x da, vi bruker f. Så i dag bruker summe over i lik 1 til n av f i p av f lik lille f i. Ja, det er et godt spørsmål. Hvorfor skriver Nils her, og så skriver Marius der oppe? Det betyr ingenting, det er bare et navn. Men hva er Nilsen vår her da? I dette tilfellet? 2, ja. For det her er antall mulige utfall, og hvor mange mulige utfall har vi? Det er bare 2. Så den her... For vi har bare 2 mulige utfall. Og la oss skrive ned da. Og da er vi nødt til å skrive det ledd for ledd. Utfall 1, altså F1, nå skriver jeg et mellomledd, som dere egentlig ikke trenger å gjøre hver gang. Men det er så lenge siden vi har gjort det, at jeg har lyst til å gjøre det eksplisitt på tavla. Og om dere har lyst til å hoppe over det steget her og gå rett til neste steg som vi snart skal komme til, det er ok når dere blir vant til å gjøre det på den måten her. Men på grunn av repetisjonen sin del, så vil jeg skrive det her eksplisitt. Og da ser vi her at indeksen i er en summasjonsindeks. Indeksen i er en summasjonsindeks. Og den indeksen i, den går fra 1 til 2 i dette tilfellet. For da har vi her... F1 og det her er F2. Så den sigma-summen her, det betyr at vi skal summe fra 1 til 2. Jeg har bare 2 ledd her, så det var veldig fint. Og nå kan jeg sette inn tall. F1, det er jo ok. At vi tjener 1200 kroner ganger sannsynligheten, eller vekta for det, at F er lik 1200 kroner, pluss minus 4500, altså at vi taper, ganger vekta at B skjer. Så som sagt, det vi har lært om er at en forventningsverdi, det er verdien ganger vekta. Verdien ganger vekta. Og dette her, det er sannsynligheten for at vi tjener 1200 kroner. Og dette her er sannsynligheten for at vi taper 4500. Og nå kommer steget, det er faktisk en sammenheng mellom F og X. For vi tjener 1200 kroner dersom levetiden er større enn 12. Og her, vi taper 4500 kroner dersom motoren ryker før garantitida, altså dersom den ryker før 12 år. Og så, da ser vi her at x-en her, den kjenner vi. For den x-en her, den fant vi ut i denne tilfellet,
her nå at den var normalfordelt. X var normalfordelt med det hadde 19,3 år tror jeg det var som forventet levetid og en standardavvik på 4,3 år. Så det var noe vi gjorde i oppgaven tidligere, er det at levetiden er normalfordelt. Men F-en her, den, det er en sammenheng mellom F og X, skal jeg si, men F-en her, det vet vi ikke så mye om i utgangspunktet, hvilken fordeling den har, men det vi vet, det er at fortjenesten er det der, dersom levetiden er større enn 12. Så sånn sett så er det en sammenheng mellom F-variabelen og X-variabelen, selv om vi i utgangspunktet ikke vet egentlig hva som fordeling det her har. Men vi kjenner denne fordelingen av X, og den fordelingen av X som er levetid, den er normalfordelt. Og når vi vet at den stokastiske variabelen er normalfordelt, da er vi på hjemmebane, for da vet vi hvordan vi skal håndtere det. Og det er standardiseringen går fra X-verden til Z-verden og så videre, og så tabelloppslag og så videre. Og når vi gjør det, her nå, x-en er større enn 1, og går fra x-verden til z-verden, så får vi et tall, og det har jeg ikke tenkt å gjøre, for det er på en måte standardoppgave. 0,95 73. Så da ser vi at tyngda til 1200 kroner er 95%. Det er vekta. Vekta til en der, det er da 1 minus dette der da, så det blir 0,0427. Og siden dette her er det totale utfallsrommet, ta i hele businessen, bare to element, så må også sannsynligheten for disse her være en gyldig sannsynlighet. Og er det her nå? Er dette her en gyldig sannsynlighetsfordeling? Fordi at summen er 1, ja. At summen er 1. Greit. Og så setter vi det inn her. For da har vi alt det vi trenger. 1200 vekta med 0,95. Minus 4005 vekta med 4,27%. Og da setter vi inn det og får 956 kroner. Det er svaret. Det her betyr forventet, expected, forventet fortjeneste til den bedriften her, dersom de går ut med garantitid på 12 år, så er forventet fortjeneste 956 kroner. Det er forventet fortjeneste. For de tjener jo ikke 1200 kroner på alle motorer, men 95% av dem. Og så taper de noe, så vi må trekke fra. Det blir i hvert fall mindre enn 1200 kroner. La oss ta et ekstremtilfelle. La oss si at sannsynligheten for at en motor lever mer enn 12 år er 100%. Hva er da sannsynligheten for at, at den ryker før? 0%, ja. Hva blir forventet fortjeneste i det ekstremtilfellet? 1002, ja. For da blir det helt riktig. For da blir det her 1, og dette blir 0. Da får det her vekt 0. Og det stemmer jo. Hvis alle motorene lever mer enn 12 år, garantert, altså 100%, da er forventet fortjeneste 1200 kroner. Da får ikke det her noe vekt. Ok, da gir vi oss med det eksempelet og går litt videre på side 251.
Her har vi kommet til den oversikten som vi egentlig startet kapittel 7 med. Og den sier bare det at vi per dags dato, og det egentlig de fordelingene vi skal nøye oss med I kurset her, har vi lært om fire fordelinger. Og en ting jeg har lyst til å spørre dere om med en gang, av de fire her, så det en fordeling som skiller seg litt ut. Hvilken? Hvilken skilles ut av disse fire der? Normalfordelingen, ja. Hvorfor skiller den seg ut fra de øvrige? For den kontinuerlig, ja. Det stemmer. Og jeg har lyst til at vi nå skal se på den oversikten sammen på side 252. Det jo det samme som står I formelsamlingen da, og vi husker at vi korrigerte dette her, det skal være Nils og Petter, ikke sant? Det har vi gjort. Først så står det antall parametre, at det 1, 2 eller 3. Og så står det hvilken type det om det diskret eller kontinuerlig. Og ikke minst så står det formelen for fordelingen. Så det betyr at dersom vi har en stokastisk variabel der vi kjenner fordelingen, at det en normalfordeling, Poisson-fordeling, hypergeometrisk fordeling eller binomisk fordeling, da betyr det at I det tilfellet så kjenner vi denne uttrykket, det matematiske uttrykket for denne. For det egentlig veldig enkelt sagt to måter å spesifisere vekta på I statistikk. Enten punkt 1 ved hjelp av tabell, eller punkt 2 ved hjelp av et matematisk formel. En matematisk formel, det inntreffer når vi vet hvilken fordeling det har. For eksempel normalfordeling, så det en Gauss-fordeling, eller en såkalt eksponensialfunksjon. Og da kan vi bare sette inn her og gjøre en del matematikk, og så får vi svaret til slutt. Hvis vi har en tabell, da må vi gjøre det litt the hard way, skal jeg til å si. Da må vi sette inn her ledd for ledd og regne ut på kalkisen vår. For da kjenner vi tallverdien til de forskjellige utfallene. Så det egentlig de to mulige måtene vi har å regne ut forventninger eller variansen på, vekta på. Det enten tabell, da det litt mye arbeid, eller at du har en fordeling, og da har vi eksplisite formler for forventning. For eksempel NP på binomisk, det her på hypergeometrisk, dette på så, og det slutter her på normalfordeling. Og vi har tilsvarende formler for variansen. Slik at når vi har tabell, så må vi regne ut ledd for ledd, og det ikke noe annet enn the hard way. Mens hvis det matematiske formler, så har vi gjort det her liksom en gang for alle. Og hadde den der vært binomisk fordelt, så hadde bare dette her vært NP. Så vi slipper å gjort alt dette greia her. Hvis FN hadde vært Poisson-fordelt, ja, da hadde jo bare forventningen vært bare landet. Og vi har sluppet og gjort alle den regningen her. Men du ser her, det her et litt vanskelig eksempel, for vi har ikke en tabell av F. Så du ser at det her var faktisk en sånn mellomløsning, der det var verken eller. Jo, vi kjenner ikke fordelingen til F direkte. Men vi har heller ikke en tabell for F. Vi har ikke oppgitt noen tabell I en oppgave her. Så dette her faktisk en litt sånn mellomoppgave, og da mellomoppgaven ligger I at jo, vi kjenner ikke fordelingen til F. Men vi vet at den der F-en inntrer når X-en det der. Og X-en kjenner vi fordelingen til. Så det her var faktisk en litt vanskelig oppgave som var litt midt mellom tabell og matematiske uttrykk. Så slår vi opp på neste side, og her
har jeg lyst til at vi skal se på den første situasjonen her ved binomisk. For det er når inntreffer de forskjellige. Og la oss se på den første, binomisk. Den sier det at vi, den inntreffer når vi har en situasjon der følgende fire kriterier er oppfylt. For eksempel antall skårte mål for dere som går på sportmanagement, eller dere som revisorer, så er det to mulige utfall, altså enten så har du et bilag med feil, eller så har du det ikke. Og når du har to mulige utfall, når du har en sånn to mulige utfallssituasjon, da er binomisk fordeling av en stokastisk variabel en god kandidat. Og da hvis vi husker det her, så har vi faktisk lyst til å tegne opp denne her. Skal vi se. Det jeg har lyst til at dere skal gjøre, det er på den siden her. Jeg tror dere får plass til det inni den ruta her, her et sted. Så skal dere tegne opp en pittelita urne. For det tror jeg kan være illustrativt. Hvis dere er veldig forsiktige å tegne, så får dere så vidt plass til det her. Og hvis vi har en urne sånn som dette, og da har vi P er lik for eksempel 0,02, da er det suksessannsynligheten. For eksempel hvis vi har en del kuler her nå, 150 kuler, og så er det fire kuler nede her som litt spesielle, eller det vet jeg ikke da, men sannsynligheten for å trekke den riktige kula, eller en kule vi ønsker, det er 2%. Så vi kjenner ikke den spesifikke fordelingen her, men vi kjenner sannsynligheten for at det blir suksess. Og her trekker vi. Og at de er uavhengige forsøkene, det er jo punkt 3, og at vi har n antall forsøk. Og hvis vi vil da, så kan vi si at ok, vi trekker n ganger. Så går vi på hypergeometrisk. Og hvis dere igjen er enda flinkere til å skvise inn en urne, så kjenner vi at ok, her har vi for eksempel n lik 150. Nei, vi har n lik ja, for eksempel det. Og så har vi m lik 3. Og så vi har 150 kuler her, vanlige kuler. Eller jeg tror, ja, vi husker ikke hvordan vi gjorde akkurat det her da, for vi sa samme tallene, men ok. Og vi har tre spesielle kuler, men da kjenner vi den spesifikke fordelingen. Altså, vi kjenner antall spesielle kuler. Og så trekker vi en gang. Så ser dere forskjellen at her kjenner vi ikke fordelingen. Vi kjenner bare sannsynligheten for at det blir suksess. Mens her kjenner vi fordelingen spesifikt, at det er 150 vanlige og 3 spesielle kuler. Så her kjenner vi fordelingen, her gjør vi det ikke. Så går vi på Poisson-fordeling. Da er vi her. Og den er ikke så veldig mye bare å si om. For der har vi en rate. Og et eksempel på det her, særlig dere som er logistikere, eller for så vidt også økonomer, hvis vi husker den der oppgaven med Shell. Altså hvor mange kunder stoppet i løpet av 5 minutter og fylte bensin og kjøpte litt ting i kiosken. Så var det antall kunder som kommer per 5 minutter. Altså raten. Hvor ofte kommer den kunde innom? Eller hvor ofte kjører en bil forbi en strekning? Jo, det kan være på så fordelt. Eller hvor ofte, og den raten kan være stor eller liten, men den kalles ofte loven om sjeldne begivenheter på så fordeling. Er det noen som husker hvorfor? Er det noen som husker hvorfor Poisson-fordeling kalles loven om sjeldne begivenheter?
Hvis vi tar utgangspunkt I på binomisk fordeling, men ser på det tilfellet når vi gjør fryktelig mange trekk, og suksessansynligheten for å trekke fra urna vår veldig liten, kanskje bare noen få promille, da denne her vanskelig å regne ut, for du må regne biominalkoeffisienten, hvis dere husker den. Den der her N-saken, som var NCR, tror jeg på kalkisen. Den der vanskelig, ikke bare for en kalkis, men også for en datamaskin, I den grensen her, når sannsynligheten går mot null, altså da det veldig liten sannsynlighet for å trekke rett kule. La oss si å vinne I lotto jo liten sannsynlighet. Og når den sannsynligheten blir veldig liten, da vil binomisk fordeling gå over I en ny fordeling med veldig god tilnærmelse, og den kalles Poisson. Altså bin NP, den går over til Poi lambda, der lambda like rate, og det da N ganger P, når N går mot uendelig, og P går mot null. Men på en sånn måte at produktet konstant. Så allerede her skal vi svare på et spørsmål vi skal se på I neste time, nemlig det noen sammenheng mellom binomisk og Poisson-fordeling? Ja, det det. Opphavet til binomisk faktisk... Ja, opphavet til Poisson faktisk binomisk. Så vi ser her, det antall begivenheter innenfor tid og rom, og det altså gjerne forbundet med telleforsøk. Hvor mange kunder kommer innom hvert femte minutt? Hvor mange biler passerer strekninger I løpet av en time? Og dere logistikere, dere vil sikkert komme borti en sånn ratefordeling som det her. Jo, hvor mange biler eller trailere kjører forbi E6 I løpet av en time? Og så det siste, det som det står her, under bestemte betingelser vil en del, både diskret så vel som kontinuerlige, bli normalfordelt til slutt. Og med til slutt, det det vi skal lære om I neste time, som såkalt sentralgrenseteoremet, som det virkelig store teoremet, læresetninga innen statistikk, som alle statistikere har hørt om, Og når dere blitt stoppet på gata og spør, har dere hørt om sentralgrenseteoremet, så kan dere etter neste time svare ja på det spørsmålet. Ok, bare en liten kommentar på binomisk og kontra hypergeometrisk. Se på kommentarene der. Her står det at vi kjenner ikke fordelingen, og her kjenner vi fordelingen, og her med tilbakelegging, og her uten tilbakelegging. Kan dere forklare det til meg, utifra den figuren her? Hvorfor det tilsvarende her med tilbake? Og det her kan tolkes som uten tilbake. Dere som kan forklare dette her til meg? La oss starte med denne. Hvorfor tilsvarer dette en med tilbakeleggingssituasjon? Dette binomisk. Bin. Hyp. Ja, og Poisson. Hvorfor tilsvarer dette en med tilbakeleggingssituasjon? Ja. Det helt rett. Fordi at den sannsynligheten der konstant hele tiden, den endres ikke. Selv om vi trekker 10 kuler opp fra urna, så fortsatt sannsynligheten den samme hele tiden. Så det konstant, helt uavhengig av antall trekk her. Og på den måten så tilsvarer det en situasjon som vi trekker en kule og legger ned igjen, fordi at sjøen der her uforandret. Her da, hvorfor tilsvarer dette uten tilbake?
Ja. Det kan de si at det er samme som situasjon 3, ja, det kan du si. Men jeg har heller vel sagt det sånn at om vi vet at om vi trekker en kule, og det er en av de tre, da vet vi at det er bare to sånne kuler igjen, hvis vi har trukket en. Slik at hvis vi trekker en sånn spesialkule, en av de tre, og så trekker vi en her nå, jo, da vet vi med helt sikkerhet at det er bare to stykker igjen her. Og da, når det er bare to, så har vi ikke lagt den tilbake, men da vet vi fordelingen fortsatt, men vi legger det ikke tilbake. Slik at forskjellen på bind og hypp kan tolkes som en med og uten tilbake. Og som sagt, den tredje av dem her, det er binomisk, og den stammer fra påsåfordeling, og den stammer fra binomisk i den grensa når denne suksessansynligheten blir veldig liten, og du gjør veldig mange forsøk. Da foreslår jeg at vi tar pause, og så begynner vi på sentralgrenseteoremet i neste time.